fra Kosmo i Simonsvagen Golf og nærmest start fra start. 27 Rune Raustad fra Sandnes og Jæren. Det er en kvartelig for å ha en kvalitet av valg.
Christian
Nordland. Rider på Fyrstad, Kampenpoeng. Vi gratulerer med hit her, da. Plasset er rett inn.
her. Da har du tatt 5 poeng. Vi har fire utre og Jorten har hjulpet de tingene. Sander Andersen. Er det kaldt over? Ja, blir det litt.
slutt der på forstillingen til vinneren av B-finalen Andreas Forte, som velger å måtte bli klare forstilling som en trekkerfeil. Trostad og
Nå ble tekta litt på Opal, da hadde jeg også problemer med Opalen forrige gang. Thank you.
Land fra Kosten. Tredjeplass Anders Bakke Nolten oppreist i Bodum Sigdal. Fjerdeplassen til Morten Listervann av Motorsport Evje og Hornes. Vi får en femteplass på Morten Raustad, Sandnes og Jæren. Vips bilkross team, og det blir